Takk for det, president. Dette er jo en interessant debatt. Til representanten Karin Andersen, hvis du er opptatt av færre sjefer, så må jo dette her være en god reform. For her blir det jo færre sjefer og mer dømmende kraft. Så jeg tenker at det må jo være ypperlig hvis du har den bekymringen i inngangen til denne diskusjonen. Så jeg synes at jeg har hørt Senterpartiet snakke om sentralisering opp og ned i mente, ikke bare i denne saken, men for så vidt i alle andre saker og mer eller mindre. Men hvor er sentraliseringen i denne domstolereformen her? Det skjønner jeg bare ikke, president. Det er altså sånn, og jeg kan godt ta et utgangspunkt i min egen rettskrets. Men altså det er sånn at når jeg leser forslaget som ligger her, og jeg antar at mindretalsforslaget fra Høyre og FRP vil få flertall når vi skal votere over dette her. Så da øker vi riktig nok størrelsen på rettskretsen, som da i Møre og Romsdal vil være Møre og Romsdal rettskrets. Men samtidig så skal vi opprettholde domstolen i Volda. Den skal være i Ålesund, den skal være i Molde, og den skal være i Kristiansund. Tingretten skal altså være til stede der han er til stede i dag. I tillegg så ligger det et klart forslag her om at der det er fire antall årsverk knyttet til kjernevirksomheten, der er da fire faste dommerårsverk eller mindre, så skal den bemanningen i alle fall videreføres, altså skal ikke reduseres. Det betyr jo at bemanningen både i Volda, i Molde og i Kristiansund minimum vil være på det samme nivå som i dag. Så jeg skjønner ikke, hvor er sentraliseringen i denne her domstolreformen? Det begriper jeg bare ikke, president. Her skal vi opprettholde domstolene faktisk der de er, opprettholde fagmiljøet der de er, og vi skal kanskje legge til rette for at vi kan få bedre samordning, bedre økt spesialisering, der det er grunnlag for det, og du kan også få utnyttet ressursene bedre innenfor denne rettskretsen. Så det betyr jo i praksis at hvis det er ledig kapasitet i Kristiansund, eller i Volda, eller i Molde for den saks skyld, så vil du kunne få tilført taker og utnyttet kapasiteten bedre. Altså økt aktivitet, ikke mindre aktivitet. Og jeg tenker at dette her må jo være det beste for alle hvis vi får utnyttet ressursene bedre. Hvor vil du kunne bidra til at du da vil få kortere ventetider og få behandlet sakene dine raskere enn det du gjør i dag? Så hvordan dette her kan bidra til sentralisering, det må gjerne noen prøve å oppklare for meg, men det nytter ikke bare å snakke på innpust og utpust om sentralisering, når det på så til de grader her er fastsatt at det ikke vil skje, domstolene blir videreført der de er, bemanningen vil være der, og du vil få kanskje en raskere saksbehandling, og da tenker jeg jo at du vil få en bedre samordning, også en likere saksbehandling, som vil være bra for rettssikkerheten. Så jeg støtter dette her fullt ut, president. Jeg synes dette blir en god reform, og jeg tror det vil styrke i hvert fall domstolene i den regionen som vi kommer fra.